salen kan finne sine plasser, for det har vi gjort. Så er det fint. Dette en panelsamtale som både skal ta opp de trådene fra innlederne vi har hørt, men som også har sine egne agendaer og meninger, som dere kommer til å bli viden kjent med. Her har vi der borte på min høyre side, Sturla Stålseth, professor i diakoni, religion og samfunn. Magnus Marsdal, leder i Manifest Tankesmie. Sigrid Heiberg, som ikke bare utenrikspolitisk talsperson i MDG, men også leder i Oslo MDG. Og Kalle Mone, fremdeles professor emeritus. Og god uten manus. Så denne samtalen skal vi begynne med å avklare noen ganske store spørsmål. Så jeg tror liksom vi begynner med noen definisjoner her. Så vi har snakket liksom om disse, globalisering kan bety alt eller ingenting, sårbarhet kan bety alt eller ingenting. Og da spør jeg rett og slett panelet, hva tenker du eller dere når vi snakker om sårbarhet i en global verden? Jeg begynner faktisk ikke med deg, Kalle, siden du akkurat hadde ordet, men jeg begynner med deg, Sigrid. Hva tenker du på når vi snakker om sårbarhet? Jeg tenker mye det som Åslaug var inne på i dag tidlig, altså med matsikkerhet, globale handelssystem, og at vi alle i verden er ganske sårbare. Men jeg tenker også med en gang at dette er ikke noe nytt. Altså sårbarhet i en global verden, sånn har det vært lenge. Og vi har jo, for eksempel i Norge, så tenker vi, jeg tror jo, som du var inne på, at denne pandemien har gitt oss en litt sånn, oi, ting kan skje her i Norge. For vanligvis så tenker vi at vi er så trygge. Dette globale systemet jobber for oss, vi er kjemperike, vi kan kjøpe oss ut av ting. Og så har vi fått en liten påminnelse av at av og til så kan vi kanskje ikke engang kjøpe oss ut av ting. Men den systemet som gjør at mange i verden er sårbare, det ligger jo under der. Og vi har i hundrevis av år vært en globalisert verden der kompliserte handelssystem frakter viktige matvarer, for eksempel, eller råvarer rundt verden. Så det at vi lever i en globalisert og sårbar verden, det er ikke noe nytt. Men vi i Norge er blant deg. Vi sitter på den en av de beste greinene på dette sårbare treet. Da. Jeg skal være veldig takknemlig for det, men jeg tror det er veldig viktig at vi både tar inn over oss at vi er ikke usårbare selv, og vi har et ansvar for at systemet blir bedre for flere, best mulig. Nå kan du ta over, Magnus, for stikkordet er liksom litt sånn systemet, ikke sant? Og det er jo noe av den kritikken du driver med. Hva tenker du om sårbarhet? Nei, jeg tenker at det er lett å få øye på det når det gjelder medisin og mat. Det kan følge litt sånn myke områder. Men det gjelder også industri, mikrochips for eksempel, noe som det er en voldsom mangel på, ikke sant? Og jeg tror det er lurt å ikke tenke på kapitalisme og verdenskapitalisme som én ting, men se de ulike periodene og fasene. Det er en veldig stor forskjell på det vi har hatt etter 1980 og det vi hadde mellom 2. verdenskrig og 1980. Og det som preger sårbarheten i dag, som gjør at den blir så latterlig ekstrem på mange områder, med så tynne forsyningslinjer, er jo en idé om at billigst er best, som er en helt fjern idé. På noen områder så er det jo sånn, men når du bygger et samfunn, så er det jo antageligvis ikke sånn, altså den billigste brua, den lureste å bygge over til stor, liksom. Det er vanligvis sommeren jo visst at det ikke er sånn. Og det her gjelder jo selvsagt i matpolitikken, ikke sant? Det med forsyning, selvforsyning og så videre. Det er helt latterlig å tenke at et land som Norge skal være klare sånne ting alene. Det gjelder jo medisin også. Vi burde ha hatt en nordisk beredskapsunion eller sånne ting. Men det gjelder jo også industriutviklingen. Altså da USA ble verdensledende på mikrochips, da vi tar det eksempelet som er aktuelt nå, fra 1940 og fremover, så var det gjennom en veldig sånn planmessig statlig industripolitikk, som selvsagt brukte de private selskapene og sånn, men som hadde overordnet samfunnshensyn, at vi skal sørge for mest mulig industriell læring, framgang, og bli mest mulig produktiv som helhet, som økonomi, og selskapene konkurrerte og deltok og samarbeidet sånn innenfor det regimet. Men rundt 1980, og så denne Gordon Gekko-ideen om at greed is good, og når finansmannens blikk kommer til dekka bord, en ferdig industristruktur, selskaper som er utviklet der ingeniørene har gjort jobben sin, og der de kan begynne å kjøpe og selge selskapene og tenke, i Excel-arket mitt så ser det jo bedre ut hvis vi bare sier opp halvparten av de ingeniørene, og så kjøper vi billig fra Japan. Så kommer Excel-arket og styrer samfunnet. Og det tror jeg, når vi snakker om finanskapitalens tyranni eller sånne litt abstrakte begrep, så handler det om at det blikket der, det billigste best, kortsiktig, billig,
Da blir det bra. Ja, du kan gjøre sånn hvis du lever i pengenes verden. Mm. Hvis pengeformen er det eneste du ser. Ingeniørene tenker ikke sånn, men økonomer kan tenke sånn. Og da får du selvsagt ekstremt lange forsyningslinjer, kjøper billigst fra hele verden, det kan forstyrres når som helst, og når du ser at pandemien, vi ikke har verneutstyr, vi ikke har respiratorer, at EU har null kontroll på om vaksinene går ut og inn av kontinentet og alt det her, så skjønner man jo plutselig at du kan bygge et bra marked, et fint Excel-ark, mm. på et godt samfunn. Men du kan ikke bygge et godt samfunn på et Excel-ark. Så det Excel-arkets jakt på profitt som det systemet som lusker bak sårbarheten? Ja, men mindre enn profittjakt har vi har hatt kapitalisme ganske lenge. Mm. Men det kortsiktigheten. Mm. Altså at det langsiktige, det planmessige, det gjennomtenkte, det fornuftige, det sånn helhetlige, det som en myndig industristat gjør, for eksempel har vi utviklet et petroleumsregime i Norge, da. Mm. Det kastes ut fra skillinja, og så det kortsiktige blikket til Gordon Gekko. Hvordan kan jeg få maks ut av det på kort sikt? Kanskje øker min bonus som toppleder i amerikanske storselskaper, sitter jeg med å drive med finansakrobatikk for å øke bonusen til toppsjefene, mens Huawei for eksempel tar over den dominansen som Cisco hadde. Og vestlige samfunn har blitt så avhengig av japansk og etter hvert mer og mer kinesisk industri, etter hvert til med kinesisk teknologi, at man opplever en ekstrem sårbarhet i det militære, det geopolitiske, liksom som går langt forbi medisin og mat. Da. Og derfor så det her diskusjonen i Financial Times og så alle andre steder enn alle andre steder enn Civita, så snakker man nå om hvordan samfunnet må gjøre comeback, og at markedet må, at Excel-arket ikke kan få dominere så mye. Da. Bare helt til deg først, Kalle. Stemmer du i det Magnus sier? Altså, du har jo vært på Økonomisk institutt lenge og jobbet med økonomifaget. Det en riktig tankegang at jakten på profitt har blitt mer og mer kortsiktig, og at at det var det samfunnet pandemien rammet? Ja, det tror jeg riktig. Men du spurte hva sårbarhet er, så vil jeg si at det mangler liksom på risikospredning. Og det som folk tror med en gang at mangel på risikospredning, det har liksom noe med kapital å gjøre. Men de som har minst risikospredning i verden er jo de nederste i inntektsfordelingen, både mellom land og innad i land. Mm. Sant? Det risikoen for å tape inntekt er mye større for fattige enn den er for rike, mens rike har mye bedre mulighet til å spre risiko og forsikre seg enn fattige har. Så jeg kan si mer om det, men det er større level. Jeg er sjokk over kortheten i ditt svar. Sturla, du kom jo inn i dette panelet fra en litt sånn annen tradisjon. Så når jeg sier sårbarhet til deg, hva treffer jeg da? Da vil jeg si at vi må vende på perspektivet på sårbarheten. Fordi hele samtalen her også tar som utgangspunkt at sårbarheten er et problem. Det er den ikke. Altså, sårbarheten er et grunnvilkår for alt liv. Menneskelig liv og klodens liv. Helt åpenbart. Og så lenge vi fortsetter å tenke rundt sårbarhet på en konvensjonell, overfladisk måte, som et problem vi skal beskytte oss mot, og som vi kan, ideelt sett, vil bli kvitt, så driver det politiske løsninger som forsiktig sagt er inadekvate, men som mer direkte sagt ofte er drakoniske og undertrykkende. Altså, et åpenbart eksempel går fra 9/11 til Kabul-uttrekningen og alt som ligger imellom. Et forsøk på liksom å ta igjen på en erfart sårbarhet, som bare øker sårbarhet og lidelse og meningsløs ressursbruk. Så for meg så tror jeg det avgjørende at, og det ikke bare meg, det er forskning rundt sårbarhet innenfor de aller fleste, eller veldig mange humaniora samfunnsvitenskapelige disipliner, fra politisk filosofi, etikk, juss, medisin. Selv vi må bortenfor at det er mange måter å nærme seg sårbarhetens mange dimensjoner på. Men det vi må bort fra er dette forenklede blikket som har så politisk drivkraft fortsatt på at sårbarheten er problemet.
Sårbarheten er grunnvilkår, som sagt, men den har også faktisk en verdi. Fordi den er den erkjennelsen som muliggjør etisk samhandling. Hvis jeg ikke erkjenner min sårbarhet, og vi kan flytte det opp på et politisk nivå, hvis jeg ikke erkjenner den sårbarheten som ligger i våre samfunnsstrukturer, så er jeg i hvert fall ikke i stand til å gjenkjenne den andres sårbarhet, og dermed heller ikke i stand til å tenke etisk omkring denne. Og den sårbarheten, den innebærer også natur, vil jeg innbilde meg. Er ikke det, er dette her gjenkjennelig i din, ditt partis politikk? Ja, vel, jeg tenker at du er inne på noe helt, helt vesentlig. Fordi at når vi snakker om sårbarhet og globalisering, så bør vi også snakke om på en måte, for nå skal vi liksom diskutere litt sånn, hva er problemer. Men for å diskutere hva som er problemer, så må vi jo ha klart for oss liksom, hva er målet, eller hva er det optimale, hva er det vi ønsker å få til. Og da er jo det som åpenbart er sant, er at et usårbart samfunn, et usårbart land, en usårbar økonomi, det eksisterer jo ikke. Og så er spørsmålet for hvem? Hvem er sårbare, ikke sant? Og i dag så kaller jeg våre inn på det, så vi har jo globalt, og jeg vil si i Norge også, men kanskje minst av alle land i Norge, en ulikhetskrise. Den ulikhetskrisen er enormt mye større i andre samfunn, og den er helt enorm globalt. Og en snakker veldig mye om sårbarhet nettopp sånn, vår teknologi er sårbar, liksom, egentlig små ting da, ikke sant? Du kan tape penger på børsen, og dermed er du er risikovillig. Men hvem er det som virkelig liksom, risikerer liv og helse? Det er for eksempel indiske småbønder, som når Kina setter opp prisen på fosfor, så går prisen på kunstgjødsel rett i taket. Indiske bønder kan ikke kjøpe gjødsel lenger. Indiske bønder tar liv av seg i tusentall, for de taper alt. Det er sårbarhet, ikke sant? Og det henger sammen med det internasjonale handelssystemet. Men vi må på en måte definere hva er målet, hva er best mulig, hvem er sårbare. Jeg tror det er ganske interessant å tenke på hva som skjer da, hvis du har økt krise, altså sårbarhet i flere land, sånn når krybben er tom. Det var jo litt tendenser under pandemien nå. EU håndterte det på en veldig interessant måte og prioritert å få vaksine samtidig til alle EU-land. For de skjønte hva som skjedde hvis de ikke gjorde det. Så EU gjorde en ganske interessant og ofte god jobb med det, tror jeg. Og i det med sårbarhet, og det er et ord jeg ikke er så glad i, men vi skal bruke det nå, for jeg synes det er litt inflasjon i det, ja. Men jeg har jobbet med klimaungdommen og oljearbeiderne de siste par årene i Norge i et parterapiprosjekt, som også har fått hjelp av Sissel Gran, som jobber med dette daglig. Og det er jo nettopp den felles sårbarheten hos altså de ungdommene som sto 10.000 år foran Stortinget og ropt sine lungers fulle kraft mot petroleumsbedøvet politikere. Det er jo frykten for å leve på en kloden som du ser i scenarioen nå, ikke sant? Med hundretals millioner, kanskje milliarder klimaflyktninger og så videre. Det er klart at det skaper en veldig følelse av mulig tap av frykt av sårbarhet, mens hvis du ser på motsatt side da, oljearbeiderne, oljeindustriarbeiderne, så stor Norges mest oljeavhengige kommune, de frykter jo for eksistensgrunnlaget. Altså det de lever av, altså 58% av norsk vareeksport er olje, gass og leverandørindustri. Det er altså mer enn to barevegger i norsk eksportøkonomi, ikke sant? Og det er jo den felles erfaringen av sårbarhet, frykt og avmakt som ligger under den der ytre aggresjonen du ser i kommentarfeltet på oljebrølet på Facebook, nedladenheten, forakten, MDG-erne ikke tør bak ørene, eller oljearbeiderne er jo som slavedriverne i gamle dager, de kommer til å dømme seg historien, all den her aggresjonen da. Men jeg tenker, og da finner vi jo i parterapien da, en felles grunn, en diskusjon om okay, felles løsninger, men det der tror jeg er ganske viktig mellom land og sånn fremover også, for at jo mer det blir problemer nå med alt mulig rart. Jo mer har du faren for krig, jo mer har du faren for liksom, at det er de andre sin skyld, og nettopp det Sturla sier da. Hvis du tror du skal leve et usårbart liv i en verden der det egentlig er helt umulig, det er et grunnvilkår, så kan du bare oppnå noe som ligner gjennom å velte av risikoen opp på andre. Det er jo Lebensraum-prosjektet til Tyskland en gang også, at vi skal ha alt, og det blir verst for de andre. Og derfor så må vi ha den samtalen, tror jeg, da, om hvordan deler vi felles på risikoen, på ressursene, hvordan kan Norden for eksempel integrere matvare, medisin, beredskap,
Ja, vi har for små land, Norge for eksempel, men nei, den rådende globaliseringen, som egentlig er finanskapitalens tyranni, den ikke veien å gå. Så da er det en mer solidarisk globalisering, da, vil jeg tro. Ja. Jeg tror, hvis du skal si som sårbarhet på tvers av land, så jeg tror det smart å velge en gruppe som en stor gruppe i de fleste land, enslige mødre. Et godt eksempel. Enorme forskjeller på enslige mødre på tvers av land i verden. Enorm. Så jeg tror det noe av de mest følsomme eksempler du kan velge. Noen steder så er det helt utstøtt. Andre steder, så i Norge, vil jeg si Sverige, nordeuropeiske land, så er de nesten som normale mennesker. De har utdanning, de har lønn, de har et relativt trygt liv. Men det å tenke systematisk gjennom land og sånn, så jeg prøver å se litt på dette, for det er viktig å se samme gruppe på tvers av land, og da får du en veldig sterk følelse. Det er et lite unntak for det som jeg sa, at nederst i inntektsfordelingen så er det størst risiko for tap av inntekt. I forbindelse med covid-19-krisen så fant vi at i en del afrikanske land, der det var det høy grad av selvberging og litt isolasjon, de klarte seg ganske godt gjennom covid-krisen. Ikke ble de smittet. For en gang skyld så var rasisme bra. Segregering var bra, de ble ikke smittet. Det var hvite som kom med smitten til det sørlige Afrika. De ble ikke smittet, og de hadde inntekten sin knyttet til egen produksjon. Så normalt er du ganske sårbar, da, for du, du er veldig avhengig av naturvilkårene der. Men de var ikke avhengige på samme måte av nedstengningen av markedet og sånt. Og de hadde en del naturalhusholdelse, og de er veldig fattige. Men de klarte seg bedre i Zimbabwe, for eksempel, så var det veldig klart mest. Det er et poeng jeg håper vi kan komme inn på, og det er knyttet til sårbarhet. For det er at veldig ofte så har vi mennesker en tendens til å ta et problem som er spesifikt og kanskje ganske lite, og så lager vi et system som gjør det problemet større og mer sårbart. For å ta noen eksempel, så for eksempel kloakk. Du, alle mennesker, vi må ete, vi må drikke, og vi må tisse og bæsje. Det er et problem, og det kan føre til, ikke sant, hvis det er avføring rundt omkring, så fører det til sykdom. Derfor så har vi i de siste 100 årene prøvd å løse dette problemet med å koble, liksom, med å lage et rom der vi skyller dette ned med vann. Og da, i stedet for at hver enkelt person på en måte, du har et lite problem, sånn som du var i Oslo før, for eksempel, at du hadde klaskedass, eller du samlet det opp i hauget, og du fraktet det bort, og du komposterte eller noe, så har vi nå valgt å samle alt sammen i svære rør, drit fra 100.000 mennesker, og så skyller du ut i fjorden, i praksis, med litt sånn rensing og litt kjemikalier og sånn, men i praksis er det det mer. Så i stedet for at du har på en måte litt små problemer rundt omkring, som du kunne løst på mange forskjellige måter, så har vi samlet det sammen til et kjempeproblem. Det problemet er veldig akutt synlig i India i dag, for eksempel, der du har en enorm befolkning, selv om befolkningsveksten har ikke vært så mye større enn her i Norge, men vi var mye færre folk i utgangspunktet, og vi har god plass. Men i India er alt grunnvann ekstremt forurenset. Samtidig så har veldig liten andel av befolkningen tilgang til toalettfasilitet i dag. Og så har du for eksempel et problem som altså du har dårlig hygiene, men du har også et problem som voldtekt av kvinner. Og der er den store løsningen til moderregjeringen, det er liksom, kvinner blir voldtatt fordi de må ut i åken for å drite. La oss bygge toalettanlegg til folket med vannklosett. For det første så vil jeg jo si at kvinner blir ikke voldtatt fordi de går i åken. Kvinner blir voldtatt fordi menn voldtar deg. Og det kan de gjøre hvor som helst. Men punkt to, det er et enorm utfordring med rent vann i India. Det problemet vil bli hundredoblet av klimakrisen som er på vei. Ismeltingen i Himalaya. Det dummeste en kan gjøre i India i dag er å bruke masse vatten på å skylle avføring ut i elve, ut i grunnvann og lage seg et enda større problem. Og dette, og så er det fort, og det er lett å begynne å snakke sånn om India, og der er det så stort problem. Men vi gjør jo akkurat det samme i Norge på veldig mange områder. Og det gjelder både matforsyning, det gjelder, vi ser det, for eksempel, jeg er jo fra Sogndal i Sogn. Når jeg vokste opp, så var det fortsatt et slakteri og et meieri i Sogndal. Og veldig mye av det som ble produsert lokalt, ble videreforedlet der.
Nu är det snack om att lage altså ett felles slakteri. Nortura skal legge ned liksom alt. Det skal være ett igjen I hele Norge. En skal da frakte dyr på kryss og tvers, fordi vi har så billig energi, så det lønner seg å frakte. Det fører til mer stress, mer sykdom, mer antibiotikabruk, som det motsatte av det vi egentlig vet. Altså, antibiotika en av de store truslene som gjør oss veldig sårbare I fremtiden. Men så vi klarer på en måte ikke helt å løsrive oss fra det her. Det vi har drevet med nå I en del tiår, som en sånn der, la oss gjøre det mer effektivt og mer større og større og større, I stedet for å tenke sånn, hva problemet, og hva kan være en god løsning, og på sikt da. Det jeg hører fra dere tre siste jo at løsningene ofte ligger lokalt, og til og med lokalt I det lokale. Jeg skal ta det opp veldig snart, men du ville si det. Ja, bare for to assosiasjoner I den sammenhengen, innenfor denne rammen av samfunnsvitenskap også. Ulrich Beck, som skrev alt sitt om risikosamfunnet, beskrev jo også denne her andre moderniteten, hvor på en måte problemene som skapt av moderniteten selv, ikke kan løses av modernitetens egne løsninger eller egne tanker, og du får en ny dobbeltkrise, om du vil, som krever noe helt annen måte å tenke på, eller nye innspill til det. Og det andre som slår meg jo at dette i kjølvannet av pandemien, og det klart at det jeg nå sa om sårbarhet, og det vi snakker om I forhold til at sårbarheten må bringe fram en felles erfaring, felles forståelse og mer samarbeid og samspill, synes jo å være på en måte også tydelig motsatt da, av det behovet for immunitet som selvfølgelig pandemien har vist oss, og som kan føre til at vi nå jo da mer usikre på hvordan vi møter hverandre, hvordan fellesskapet ikke sant? Om det en trussel. Men der tror jeg at det kan være nyttig å lytte til og grunne over noe som har vært fremmet av en italiensk politisk filosof lenge før... Før krisen, en som heter Roberto Esposito, som skrevet om forholdet mellom samfunn og immunitet på veldig interessante måter. Han sier immunitetstrangen rir samfunnet før pandemien. Altså bare se hvordan dette fra diplomati til datavirkeligheten til helsevirkeligheten et sånt sentralt begrep I vår tid. Men hvor han henter fram erfaringen fra både vaksine og autoimmune sykdommer, hvor vaksinen innfører litt av det du blir dårlig av, men akkurat så mye at kroppen tåler det og faktisk blir sterkere av det, som en måte å tenke hvordan åpne samfunn skal takle det man må beskytte seg mot. Og autoimmune sykdommer, som han bruker som en metafor på veldig mye av det de drakoniske virkemidlene som politikken bruker mot sårbarhet på kloden I dag. Altså at det som du nevnte, Kalle, at kuren blir verre enn pesten, det skjer I stor grad på stor skala I forholdet mellom de temporære eller de kroniske krisene og de abrupte krisene som du snakket om. Så det å bruke erfaringen fra pandemien nyansert til å si noe om hvordan det vi har behov for å beskytte oss mot, faktisk et felles behov som ikke må føre til tilbaketrekning, men må føre til en annen form for åpenhet som ikke kan bygge på, etter min mening, en førsteperson entall, og heller ikke et førsteperson flertall, altså bare vi. Det ligger også litt I problemstillingen vår her, at det skjuler seg I det vi et interessert subjekt, og derfor det viktig å gjøre som og stille dette spørsmålet fra enskilde mødre eller fra et tredje perspektiv, som enten kan være annen person eller tredje person, og til og med tredje person intet kjønn, naturen, det må inkluderes I våre refleksjoner om dette. Takk, da har vi vært forbi både naturfagtimen og norsktimen. For min del håper jeg du ikke bringer inn mattetimen. Da tar jeg min hatt og går, tror jeg. Men du hadde en kort kommentar. Ja, jeg støtter veldig det som blir sagt om India. Altså, 60% av indiske befolkningen har ikke et organisert toalett, skal jeg kalle det for. Men du ser når lokalbefolkningen får midler selv, det var et eksperiment for eksempel med en slags grunninntekt som ble delt ut gjennom Self-Employed Women's Association I India, som var et kontrollert eksperiment der du kunne sammenligne med de andre landsbyer. Og det første de gjorde, det var å bygge miljøvennlige sanitære
løsninger for landsbyen sin. Det var absolutt det første. Det andre de gjorde, det var å skaffe bedre næring til jentene i landsbyen. Og dette sier noen ting om måten vi snakker, eller ikke videre, for vi er så greie, men dere andre snakker om de tingene på at akkurat når folk får liksom økte midler, så vil de bare sløse de bort. Altså, når folk har veldig klare behov, så ser det ut som at de har veldig fornuftig bruk av det. Og det eksperimentet i India er et av mange eksperimenter jeg kunne peke på. Voldtektskultur, helt enig, en kjempe voldtektskultur i India. De sykkelprosjektet som jeg nevnte, det er typisk sånn at jentene er mye tryggere på skoleveien enn de ellers ville vært. Mm. Det, altså, dere i panelet virker jo vakkert enige om, ikke sant? Altså, at det ligger mange eksempler globalt, om at lokale løsninger funker, vi må tenke slik at ikke løsningen blir være en problem, og så videre. Men la oss da ta og snakke litt om det som er vanskelig, da, som er liksom fra disse små, fine eksemplene på hva vi egentlig vet funker, til globaliseringen, som er liksom denne dagens hovedtema, ikke sant? Fordi når vi sier om vi sier du, ikke sant, må tenke mer solidarisk globalisering, vi må tenke mer etisk, men liksom, hvem er vi, sant? Fordi når vi snakker om globalisering, så tenker i hvert fall jeg ofte at det handler om maktmennesker som møtes, ikke sant? Det er liksom litt sånn, kanskje karikatur da, globalisering, at det er liksom sånn, har jeg plass i den samtalen? Sant? Hvordan skal jeg gjøre globaliseringen mer solidarisk? Stula også, sikkert du? Ja. Nei, det er tilbake til å bygge disse broene mellom det helt enkeltmenneske erfarte, kroppslige, og systemene. Det tror jeg er en sånn grunnleggende politisk og samfunnsvitenskapelig, om du vil, utfordring. Og da er jeg helt enig med det som også har vært sagt her, om hvordan vi må undersøke og utforske og legge merke til det som ikke er, det som ikke er nærværende nå. Altså, Kalle nevnte vel det å studere den verden som ikke finnes, og det er jo utopien på et vis, og den utopien har jo nettopp av en bestemt kapitalistisk retning blitt, som er utopisk selv, nyliberalismen, som jo da var uttalt antiutopisk, har jo da fått et veldig negativt stempel, men det å utforske visjonene, idealene, verdiene, som kan virke abstrakte, men som nettopp er helt avgjørende for å løse de konkrete problemene når vi står i dem, og kan styre krisen når krisen er her. Det tenker jeg er helt en stor oppgave å gjøre. Og det er en samfunnsvitenskapelig oppgave, en humanioraoppgave. Men derfra til makta, liksom? Nei, det er jo det, altså. Det er klart at i teologien så er det ofte en fare for å tro at samfunnet hviler på boken, ikke sant? Og så den ideen om at samfunnsstrukturen hviler på loven, da. Og da vil jo vi si at loven hviler på samfunnet litt mer, kanskje. Og jeg tror at vi skal svare på det du spør om, så tror jeg at et liksom 1900-tallet sett under rett perspektiv, så handler det her om forholdet mellom staten, demokratiet og den allmenne stemmeretten, og kapitalen, eller altså de sterkeste økonomiske makthaverne, da. Og det som skjer nå er jo et comeback for staten. Noe som skjedde med pandemien var jo at nå har alle fått med seg at staten kan hvis staten vil. Altså, vi hadde 400 milliarder glatt vi til Stordalen og eventbyrå og sånn, sånn at når vi snakker om at det er så dyrt med 13 milliarder til tannhelse, det kunne man si for to år siden, men nå er det sånn, er det bare 13 milliarder? Så det er en myte at staten ikke kan, så det er liksom et forhold. Jeg tror det var sånn at da vi vant allmenn stemmerett mot de rikes vilje, og begynte å forandre samfunnene i Vesten med velferdsstater, med barnehager, med alt det her, ikke sant, som ga mer makt til dem som aldri hadde hatt makt, enten det var kvinnfolk, tjenestefolk, arbeidsfolk, svarte folk og så videre, så skjedde det noe med holdningen til staten hos dem som var vant til å herske gjennom mange generasjoner, og man begynte å emigrere beslutningsmakt vekk fra folkevalgte organ. Og det ble spredt en lære om at staten er avmektig. Og den satte jo USA for eksempel da, som dominerende stormakt og spredte hele verden. Nei, du, nasjonalstaten har gått ut på dato, og nå er det globalisering, og nå er det kapitalstrømmer og så videre, som egentlig handler om å avvæpne folkestyret i stor grad. Da. Altså det folkestyret som stiller miljøkrav kunne da saksøkes.
fordi WTO-juristene hadde sagt, ikke sant, og så videre og så videre. Så det var en avvæpning av de folkelige klassene sine maktbastioner gjennom parlamentet og så videre. Men nå er jo problemet at de rike også trenger staten. De rike også må beskytte seg mot den kinesiske industristatens eller investeringsstatens frammarsj i den kapitalistiske konkurransen. Altså de, alle klasser trenger staten. Mm. Og den gjør comeback, da. Den har jo vært der hele tiden, og særlig den amerikanske. Og så skal vi si mye om USA, men at det er en svak stat, det tror jeg blir litt rart. Mm. Ikke sant? Ingen som fengsler flere, det er ingen som bomber flere, det er ingen som dirigerer mer, liksom. Så vi har levd under en sånn lære om den svake stat, som jeg tror er bare tull, og da er det jo liksom litt farlig med noe av det som Sturla sier, at det blir så drakonisk og blir så inngrep. Ja, men av og til så er det akkurat det du trenger, at demokratiet tar styring, sånn som vi gjorde med oljeselskapene. Når vi fant olje, da tok vi styring på det. Og på mange andre ting nå, så er det at vi må ta styring på det, men det må jo være demokratisk, ja. Og det må være internasjonalt samarbeid. Men da må egentlig staten og demokratiet jekkes opp, og så må de her hedgefondene jekkes ned. Mm. hadde du bare sagt... Jeg må bare få si at det er jo det skal to kraftige feillesninger i det Magnus her sier. Det ene er at jeg tror at samfunnet bygger på boken, og det andre er at det er demokratiet som er drakonisk. Ingen av de tingene har jeg sagt og mener. Men poenget er at det demokratiet hele tiden næres av hvorvidt den enkelte og fellesskapet, og nettopp de menneskene du snakker om, tror at de har agency, at de har politisk kraft på en eller annen måte, at de kan samle, og at de har en forståelse, en visjon av fellesskap, eller kosmologi om du vil, sårbarheten, hvordan er den, hva betyr den politisk, som gjør det meningsfullt å handle. Mm. Og begge de tingene ligger på idealer, visjoner, språket vi bruker, verdiene vi styrer etter, og derfor. Det var bare helt kort, for det var Sigrid sin tur. Og jeg lurer på om du kunne også si noe om, i det du hadde tenkt å si, om altså ikke noe er så internasjonalt, ikke sant, som klima, natur, miljø og så videre. Så er globalisering for dere i MDG og den brede miljøbevegelsen, er det et positivt ladet ord? Og det var et godt spørsmål. Det vet jeg egentlig ikke. Er det et positivt ladet ord? For meg er det ingen av delene, holdt det på seg, hverken positivt eller negativt. Det er en slags beskrivelse av noe som har pågått og fortsatt pågår, og som man kan, må forholde seg til. Det jeg tenker, som ikke har vært så mye innom, vi snakker, brukt litt ordet demokrati her. Og det har ikke vi diskutert i dag, men det er jo klart, det er jo en av de tingene som jeg føler med har gått litt opp for oss som samfunn de siste årene, at selve demokratiet er ganske sårbart. Og vi har sett, ikke sant, vi fikk Trump, som var et stort sjokk. Kina, som ikke er demokrati på noe vis, er verdens største økonomi og ferd med å bli liksom den store supermakten. Og vi har Modi, for eksempel, India, som er verdens største demokrati. Er det egentlig demokrati? Godt spørsmål. Men nettopp derfor tror jeg det er veldig viktig at vi tør å diskutere hva begrepet demokrati skal være for oss. Og det opplever jeg at vi ikke er i Norge i dag. Det er veldig sånn, det er udemokratisk, sier folk. Og så er det sånn, å nei, å nei. Men altså, demokrati er ikke en ting. Det er ikke sånn at alle er enige om akkurat hvor demokratisk ting skal være. Land fungerer på veldig ulike måter. Men vi har hatt noen perioder der vi på en måte har definert litt sånn kald krig. Du har Vesten, det er demokratisk, det andre er ikke demokratisk. Og så er det jo åpenbart sånn som Magnus er inne på, at vi har jo for eksempel de siste 10 årene hatt en veldig opphopning av økonomisk rikdom, som er på en måte tatt ut av demokratiet, som ikke mest innbyggere får bære med å bestemme over. På ulike måter i forskjellige land. Men kan vi kalle det på en måte et reelt folkestyre hvis de store delene av økonomien er utenfor det som folket skal styre? Nå snakker vi her. Har du dekning for det her i MDG-Oslos lokalpolitiske program? Absolutt. Det er noe jeg, uten å snakke som utenrikspolitisk talsperson. Men altså, poenget er at demokrati er veldig komplisert. Og vi jobber jo hele tiden, for eksempel i Oslo MDG. Jeg mener jo at på en måte, løsningen på de store problemene i verden er akkurat det vi gjør i Oslo MDG. Fordi vi bygger lokalsamfunn, vi utvikler medvirkning i byutviklingspolitikken, vi gjør byen grønnere på en måte som er bra for flest mulig folk. Altså, det tror jeg er på en måte løsning. Hvis du klarer å bygge gode lokalsamfunn, der folk får det bedre, og som er
reelt bærekraftig, for jeg helt enig at det ordet har mistet all betydning. Men hvis du klarer å gjøre det, så klarer vi også på en måte bedre de nivåene som, da klarer vi bedre den nasjonale politikken, og vi klarer bedre internasjonale løsninger. Og vi ser jo det nå, for eksempel toppmøtet i Glasgow, noe av det mest spennende som skjer der, det er når våre byrepresentanter fra Oslo møter Mumbai, byregjeringen i Mumbai, om klimabudsjett, om bærekraftige løsninger. Det er det virkelig spennende som skjer, kanskje på et annet nivå enn når stater møtes. Og det er noe jeg mener vi må tenke veldig nytt på. Hvilke regioner er det vi snakker om? En liten digresjon der, apropos mat da. Fordi at, som jeg sa sånn, ikke sant, i Sogndal så pleide vi å lage maten selv lokalt. Nå er det sånn at det ene som blir produsert i Sogndal er Sognemor, som går ut i hele landet. Så når noen i Sogndal glemmer å vaske seg på hendene etter vår på do, så får alle som etter Sognemor i hele landet E. coli. Det er dumt. Med sårbarhet. Det er i tillegg sånn at i Norge så har vi blitt helt sånn besatt av sånn norsk mat. Du vet at det bare er utflyttet av sogninger som spiser Sognemor. Ja, jeg skjønner ikke helt hvem som eter Sognemor for å være, eller det er i hvert fall ikke meg. Men poenget er, i Norge så har vi blitt veldig opptatt av det med norsk mat. Og jeg er veldig for at vi skal ha økt selvforsyning i Norge og lokal mat. Men vi har på en måte bare godtatt at ok, norsk mat er bedre enn utenlandsk mat. Norsk mat, det er lokalt. Men norsk mat, som, altså fra Finnmark til Oslo, så er det like langt som fra Oslo til Roma, ikke sant? Så hva skal lokal mat bety? Det vil jo være bedre om folk i Østfold kjøper lokal mat fra rett over andre siden av svenske grenser, hvis det skal være kortreist som er betydningen. Så vi må på en måte løsrive oss litt fra sånn, hvilke regioner er det vi snakker om da? Gode lokale løsninger. Jeg er ikke sikker at de skal være alltid innenfor ett land. Det kan være på tvers av landegrenser. Det kan være interkommunalt samarbeid. Det kan være alle mulige spennende ting. Men jeg tror på en måte det der å tenke fullstendig sånn låst i nasjonalstat, internasjonalt nivå, det tror jeg er en forenkling som ikke tjener oss. Og det samme når det gjelder demokrati, så tror jeg det skillelinjen mellom demokratisk, ikke demokratisk, det er fordommende, og det er noe på en måte vi alle har sett nå det siste året, sånn, når USA selve liksom lyser i Vesten og det demokratiske, når det kan på en måte forvitre i en sånn grad at vi begynner å snakke om at det ikke lenger er et demokrati, så må vi tørre å liksom diskutere hva det begrepet skal bety for oss da. Har det mange temaer du rakket på nå for en stund siden? Var det noe spesifikt? Ja, jeg er veldig enig i alt som blir sagt her. Det er jo det som er kanskje faren for debatten her. Men jeg synes at et godt demokrati trenger sosial organisering. Altså, vi er en gjester hos en fagforening. All slags sosial organisering hjelper til å stabilisere demokratiet. Men mange av de som liksom snakker om demokratiet med stor del, de sier at dette er et fare for demokratiet. Det er tvertom. Dette hjelper til å løse demokratiets problem, som er det at vi er 1 over 5 millioner. Sant? Og dette mer motkrefter til kapitalkrefter, stabiliserer demokratiet og hjelper til å summere opp på en måte folks ønsker gjennom organisasjoner. Det er ikke perfekt, men det er heller ikke demokratiet, men det blir bedre. Et sosialt demokrati er bedre enn et demokrati uten sosiale organisasjoner. Det ser du veldig mange andre steder i verden. Men siden vi har litt sånn tre i verden, som vi sa før, kanskje ikke lov å si lenger, men greit ord, perspektiv. Så husk at fagforeninger, for eksempel i Afrika, det er middelklassens organisering. Det er veldig få, det er helt spesielt i Nord-Europa at fagforeningene går helt til bunns i inntektsfordelingen. Mens typisk i fattige land så er dette middelklassen sin organisering, og det er middelklassen har legitime krav de også, men Sør-Afrika for eksempel har kjempesterke fagforeninger, men det er jo 40% som har dårligere betalt enn de som er medlem av fagforeninger, som ikke er medlem av fagforeninger. Så man liksom får, det er det å få organisert fattige er det aller viktigste, tror jeg, for at demokratiet skal fungere bedre. Fattige stemmer mindre enn er mindre fattige, de er maktesløse, ofte gitt opp. Sosial organisering, det er det som har gjort Nord-Europa spesielt, at de har hatt veldig organisasjoner som har gått helt til bunns. Og det gjelder både i kirke, fagbevegelsen kom jo litt fra bedehusene,
Så jeg skal ikke kjimse av, på bedehusene hadde de også krav. Ikke bare at kaffen skulle bli sterkere, men at ting som skulle tatt opp det. Engelsk fagbevegelse startet på bedehusene, sånn har det vært på mange andre steder. Jeg har ikke sympati med de andre tingene de snakker så mye om på bedehusene, men akkurat det synes jeg var veldig bra. Du så jo også at den religiøse ML-bevegelsen i Norge kom jo da stort sett på kartet dit hvor haugianerne hadde vært. Ja. Så det var et sammenfall der. Men jeg bare lurer på om det er riktig i dag. Så går fagforeningene helt til bunns i dag, hvis du tenker på norske samfunnet, ikke sant? Tradisjonelt, unnskyld. Altså den katolske Caritas-organisasjonen får jo da fattige østeuropere, polakker, ikke sant, på døra når de har vært og prøvd seg i EUs frie arbeidsmarked her i landet, ikke sant? De havner jo der, og ikke hos LO. Og mange av de fattigste arbeidere vi har i Norge i dag har jo ikke stemmerett, akkurat som i gamle dager med husmannsfolket, og ikke hjemme i fagforeningene, og ikke går fagforeningene til dem, og ikke kan fagforeningene språket, og du får et sånt underskikt da. Og LO, til og med som er arbeiderdelen av fagbevegelsen, det er jo mest for de velfødde. Altså, det er jo mye fulltid og pensjonsavtale og sånn, mens du har ganske stort skikt under her nå, som ikke blir varetatt. Så det lurer jeg litt på, om gjør fagbevegelsen nok for dem som trenger fagbevegelsen mest, og klarer også venstresiden av fagbevegelsen å ha det moralske overtaket som de har lyst til å ha, da, ved å stå opp for dem som trenger organisering mest, da. Og for eksempel Caritas har jo vært veldig fortvilet over at alt havner hos dem, og ikke den såkalte norske modellen. Også hotellarbeidere, altså liksom den filippinske stuepika da, som det het før, ikke sant? Når deres tillitsvalgte hører en eller annen statssekretær snakke om den norske modellen, med trepartssamarbeid og forhandling og bla bla bla, da sier man at ja, det hørtes ut som en veldig god idé. Det er liksom Mahatma Gandhi sa at en vestlig sivilisasjon hørtes ut som en veldig god idé. Så den norske modellen er jo også litt de velfødde ansattes modell etter hvert. Så der tror jeg noe interessant rundt det med sårbarhet og solidaritet i det norske samfunnet. Vi liker å tenke at vi er verdens likeste land. Og det sitter så sterkt i selvbildet, og vi vil så gjerne at det skal være sånn, men det er sikkert at det er sånn. Jeg får sånn bilde i hodet når du snakker, Magnus, at det er som om globaliseringen er liksom horisontal, og så er lokalsamfunnet vertikalt på en eller annen måte. Det bare rann meg i hu her og nå. Du skulle være noe veldig kort før Sturland. Jeg skal bare si at jeg er ikke uenig i det som Magnus sa her, men fremdeles er det sånn at vi organiserer mye mer av den nedre delen av inntektsfordelingen enn de fleste andre steder i verden. Men vi må holde på det. Ja, bare for å holde fast i dette med demokrati, som også man plutselig kan komme til å fremstille som det hadde også vært en god idé, ikke sant? At når vi sier, ja, men hva er demokrati? Med rette, så må vi passe på at det vi sier er, hvordan kan vi gjøre demokratiet mer demokratisk? Og at det ikke gir et innsteg for å si at demokratiet egentlig ikke løser det problemet, ikke sant? Så det er også noe om hvordan vi har ordbruken, og da tenkte jeg også på noe av det du snakket om, Kalle, om ikke sant, offentlig-privat. Jeg har brukt mange år av mitt liv på å si at det er tre, ikke to, og at det er veldig viktig å få fram det. Altså når vi fremstiller som om det er de to polene det står om, de to sektorene det står om, så er det jo i hvert fall tre. Ikke sant? Det er det kommersielle, og det er det offentlige, og det er sivilsektor eller frivillighet, eller hvordan man beskriver den tredje sektoren. Og det er den tredje sektoren som kanskje er den mest relevante eller viktigste for akkurat de tingene vi nå snakker om. Hvem er det som på en måte skal produsere visjonen om at dette er et fellesskap? Hvem er det som produserer det som hverken markedet kan kjøpe eller politikerne kan vedta, nemlig tilliten til at vi har noe felles her, og at vi har et felles prosjekt? Det er den tredje sektoren, så den må også veldig tydelig på banen når vi snakker om dette. Men da står jo selvfølgelig kampen om det også, om det er liksom i stedet for, og en billigere variant av det offentlige, så bærer det i feil retning igjen. Det med tillit satt meg på sporet av noe jeg hadde hatt lyst til å spørre dere om, og det er dette med at ordet globalisering har jo en avart i ordet globalisme, ikke sant? Som igjen liksom antyder noe konspiratorisk. Dette er jo dessverre en virkelighet. Konspirasjon er en virkelighet. Folk nekter å vaksinere seg, for eksempel.
Og så tenker jeg på mye av det dere sier. Du sier om disse broene som er så viktige, ikke sant? Mellom politikk og folks erfaringer. Og så er det det du sier om at alle disse flotte ordene som danderes rundt, og så er virkeligheten helt motsatt. Og dere i MDG og videre som eier sannhet på sett og vis, da. Altså jorda eier sånn den er, men dere gjør ikke noe gode valg. Sant? Altså i hvert fall ikke i forhold til hva man skulle tro og forvente. Altså kan man forstå at konspirasjoner kan oppstå i en sånn verden, og hva har globalisering med globalisme å gjøre? Nei, jeg tror at globalisering er et ord du skal tenke på og ikke tenke med. Og det har puslet meg egentlig i 20 år selv, fordi jeg synes ordet var veldig suspekt da det kom. Er det liksom at du får time-out på tavernene på Tynset, det som er globalisering, eller er det andre ting vi har snakket om, ikke sant? Det er et innholdsløst ord, og er målt i norske mediearkiver i Triver bruken av det, ikke sant? Og hvordan det gønnet på utover 1990-tallet med dotcom-bobla og sånn og så videre, og så krasjet Nasdaq-børsen og hele dotcom sluttet å være så gøy, så bare, boom, da var det ikke så mye globalisering mer, ikke sant? Så det ordet brukes som enten en trojansk hest eller som et ideologisk våpen eller som en kamuflasje, det er egentlig tomt da. Ting blir mer global, ja, men hva mener du liksom? Og det tror jeg også innholdsløsheten i det ordet, og det var stort sett eufemistisk, altså det var egentlig et annet ord for vestlig finans, økende dominans over andre land, som jeg så det. Men innholdsløsheten gjorde det også egnet som skyteskive for konspirasjonsteorier. Da. Siden det ikke er noe inne der, så kan du jo bruke det til hva du vil. Og når det gjelder den høyrevridde konspirasjonen som vi kjenner fra 1930-tallet, men også fra i dag, om at det er noen der ute, det er noe unasjonalt, som plager oss her inne. Det er jo en veldig vanlig tanke, sikkert fra hele menneskehetens historie nesten, men det som kjennetegner såkalt høyre radikale eller høyre populistiske partier i dag, er at de snakket veldig ulike grupper. Hun fattige damer som vil ha mer minstepensjon, han forretningsdrivende som vil betale mindre skatt. Alle de her vil liksom sånne partier gjerne ha inn. Og hvordan forener du så ulike klasser med så motsidende interesser? Jo, gjennom å få alle mulige misnøyer og grievances i samfunnet inn på en og samme akse, som er kampen mellom det nasjonale og det fremmede. Det er derfor de hater EU i alle land, ikke sant? For de klarer å få klassekonflikter, fordelingskonflikter, utrygghet, sosiale og økonomiske spørsmål til å bli nasjonale spørsmål. Og hate Brussel, og derfor så er EU en maskin for produksjon av sånne velgere. Det er veldig trist for dem som prøver å bygge flernasjonal harmoni, og at de lager bare sånn Le Pen hele dagen. Men det her tror jeg gjør at globalisering var et perfekt ord da. Globalistene, dem der oppe, det konnoterer også den jødiske verdenskonspirasjonen, altså ideer som alltid har vært der om at det er noe oppi der. Men det her er jo til erstatning for samfunnsanalyse, til erstatning for samfunnskunnskap, til erstatning for forstå forholdet mellom arbeid og kapital eller sånne ting. Når du ikke har noe av det, så får du det her følelsesdrevet, ofte sjovinistiske og konspiratoriske da. Og det er jo også en kjempestor sårbarhet at man produserer den type tankegods da. Ja, det er jo noen minoriteter som blir veldig sårbare da, hvis den tenkingen blir dominerende. Nettopp. Jo, men den andre siden av det du nå beskriver er jo hele antiglobaliseringsbevegelsen nedenfra, ikke sant? Hele sosialforumbevegelsen og alt dette, det blir jo også mobilisert ut fra en overgripende, ganske diffus, men maktkritisk visjon om globalisering. Sånn at de samme type, skal vi si, følelsesdrevne mobiliseringene kan, altså følelsene er nødvendige for mobilisering. Enkle konfliktlinjer er ofte drivende til å få engasjert folk. Og så kan de være både destruktive og konstruktive. Og det viser også globaliseringsbegrepet, nettopp store begrep som det står stor konflikt om, kan være politisk motiverende og mobiliserende, også på positive måter. Ja, jeg kom til å tenke på det gamle slagordet, tenk globalt, handle lokalt. Og det er jo litt sånn, tenker jeg, som du nevnte, altså klima- og miljøproblemet er på en måte definisjonen på et globalt problem. Og vi er nødt til å løse det i fellesskap, og det er kjempevanskelig å gjøre det, fordi det er allmenningens tragedie, ikke sant? Hvorfor skal vi gjøre det når Kina bygger kullkraftverk? Og det er veldig interessant. Altså, der står den norske debatten i dag. Og det er interessant hvis du ser på holdninger over tid. For eksempel i USA så er det jo sånn at
andelen av folk fra sånn 2005-2007 fram til i dag, så har andelen av folk som tror på menneskeskapte klimaendringer gått ned. Og det i Norge så ser man at veldig mange unge folk har begynt å tro på den løgna som Equinor har servert i veldig mange år, om at norsk olje og gass er bra for verden. Bra for klima, den er spesielt ren, den er spesielt god. Og det er jo en massiv kampanje som har blitt ført mot våre ungdommer, og vi ser at det, om ikke alle tror på det, så er det veldig stor andel av folk som er litt usikre, synes at dette er vanskelig, når det egentlig ikke er så veldig vanskelig. Vi vet at vi må slutte med fossil olje og gass. Vi vet at når folk jobber med det, så driver de ikke med det de burde drive med, som er noe grønt og fornybart. Når våre ingeniører driver pumpe opp olje, så driver ikke de samme folka og jobber med det vi skal leve i fremtiden. Så egentlig er det ganske enkelt, men det virker vanskelig. Og så har du det her internasjonale perspektivet i tillegg. Og der har jeg bare lyst til å si at litt til det jeg var inne på i stedet med hvordan vi definerer oss, ikke sant? Er vi en nasjonalstat? Er vi en alenemor? Er jeg en hvit dame? Hva er jeg først og fremst? Og det tror jeg er veldig viktig, fordi når vi har begynt i Norge å definere oss som vi er nordmenn, først og fremst, og vi er et lite land, så det hjelper ikke hvem vi gjør det. Hvis du følger den logikken, så er det jo bare å dele opp Kina i masse små biter på 5 millioner stykk, så hjelper ikke hva noe sted gjør det. Den logikken bare heller ikke vann. Og det er veldig interessant at vi i Norge har gått så veldig, altså i den norske samfunnsdebatten, så er det et helt vanlig argument. Vi har finansminister som bruker den type argumentasjon, om at se på Kina, se på India, som om ikke vi alle er liksom enkelt individ og samfunn på en klode med begrensede ressurser. Vi har bare verdens største statlige investeringsfond, så hva hjelper sant? Hva vi gjør? Ja, hva hjelper det? Så jeg tror det liksom, måten vi definerer oss som individ og som gruppe er helt vesentlig for om vi skal klare å liksom, ta de politiske diskusjonene og finne de politiske løsningene som måneder. Men du er jo økonom. Hvor møtte økonomien globaliseringsbegrepet, og hva betød det uten et langt foredrag? Det er et stort spørsmål, men hva skjedde i faget deres da globalisering ble en del av den politiske retorikken? Først går det mye lenger tilbake enn spørsmålet de tyder på. Sant? Det står jo i for eksempel Karl Marx på hans tid var jo en av de beste økonomene, men folk lærte ikke det før på slutten av 1800-tallet. Men 1848 så skrev jeg kommunistiske manifest. Der står det masse om de positive sidene med globalisering. Ikke akkurat det ordet, men det står liksom at borgerskapet liksom har sivilisert den verste avkrok av verden og spredd sin teknologi og ideer og sånn. Veldig positivt til det, men det er jo mye annet som står der også, hvis jeg ikke forstår meg rett. Men det er mye eldre. Men husk at fri konkurranse, frie markeder, fri internasjonal handel, det var venstresidens sak. Og høyresiden på 1800-tallet, de var mot frihandel. For eksempel England var veldig mot frihandel med korn. Det ville jo svekke adelens situasjon i England, så eide jorda. Så derfor ville de ha kornlover som begrenset importer av billig korn fra USA. Og dette var kjempeviktig. Så er det liksom byttet helt om. I vår tid så er det liksom blitt venstresiden som er blitt mot markedet, mens høyresiden er blitt for. Og det selvfølgelig reflekterer den maktendringen som har vært, hvem som tjener på disse frihetene, og det er ganske interessant. Men de som er interessert i liksom historien her, og fagets historie på dette området, vil ha masse, hele diskusjonen i hele denne perioden er veldig viktig. Men bare si min egen holdning, fordi av og til så spør jeg folk hva de er. Altså, jeg virkelig er frihandelstilhenger. Jeg er svoren tilhenger av frihandel. Men samtidig så mener jeg at forurensere må betale. Så det betyr at det er alt for billig å transportere. Og hvis den hadde skikkelig avgifter på transport, på en eller annen måte, jeg vet ikke helt hvordan det skulle gjøres, så hadde den ikke hatt hverken mat fra Finnmark og Troms som nødvendigvis skulle bli transportert så langt i Norge, eller den meningsløse transporten som av mat og andre ressurser som skjer. Det er fordi at det er for billig å sende ting rundt. Altså, det kan ha masse helt groteske eksempler. For eksempel flysendte krabber til Japan.
helt vanvittig, sant? De garanterer de fulle, og så sender de med fly verdens dyreste krabber til Japan. Og det, det masse sånne eksempler, men det ikke frihandel i seg selv, men det det at den ikke... Det ikke der jeg må gripe det an, tror jeg. Jeg må gripe det an gjennom det at forurenseren skal betale, sånn at det blir skikkelig avgifter. Og skipsfart forurenser enormt, fly forurenser enormt. Og for skikkelig avgifter på disse tingene, så hadde frihandelssystemet vært et mye mer lokalt system. Mm. Nå vi helt på slutten av debatten, og du ville si noe kort, ikke sant? Så sier du noe ganske kort, og så tar vi en helt kort runde til slutt. Ja, jeg er veldig enig i det Karl Akro sa, bortsett fra at jeg vil slå et slag for å... skrape det begrepet frihandel, for det irriterer meg noe grenseløst. Det, når vi snakker om frihandel, så er det jo aldri frihandel. Det er, fri, det er handel med visse regler, med, for, med, hva heter, altså, med alt for billig, eller, hva er det ordet, ikke finansiert, men når staten går inn og... Subsidiert, takk. Subsidiert fossilt brennstoff. Det er handelsregler som favoriserer rike land. Det er det vi ofte mener når vi snakker om frihandel. Det er litt som å snakke om fritt skolevalg. Det er bare tull. Det du mener er karakterbasert opptak. Mm. Sånn at de som har best karakterer får lov å velge. Litt sånn er det med frihandel også. Så det er et begrep vi må være veldig kritiske i bruken til. Mm. For ikke å snakke om fritt boligmarked. Nå, nå skal dere få ett minutt hver til å tale til disiplen, hadde nær sagt. Gå ut og gjør ja, alle folkeslag, og så videre. Altså, hvis man går utifra at vi er alle disse subjektene, da, som du snakker om, Sturla, og så sitter man her og hører dere snakke, og det er mange gode innspill. Hva gjør vi nå? Liksom? Man går ut den døra der, ut i gata. Man tenker, vet du hva, nå må vi ta noen grep her. Vi vet så mye, vi skal få ting til å skje. Hvordan skal vi få ting til å skje, en og en av oss? Dere har sånn 40 sekunder hver. 40 sekunder. Nei, jeg kommer ikke lenger enn mye av det som vi har snakket om. En mer må bruke den, det talentet, for nå vi jo på det. Jeg legger merke til at mitt nærvær som teolog utløser en spennende begrepsbruk i panelet også, som veldig bra. De talentene man har, den kompetanse man har, hvilken kompetanse er det samfunnsvitere har som er viktig å få ting til å skje? Jo, det er blant annet dette som vi nå har holdt på med egentlig hele tiden, begrepskritikk. Hva er det som styrer? For begreper er ikke bare tomme kategorier. De styrer helt konkret prioriteringer i hverdagen til enkeltmennesker og til det politiske. Og alle de begrepene vi har vært innom i dag som misbrukes, som fortegner virkeligheten, som fører til feil valg og som demotiverer og motiverer på ulike måter, det er det viktig at samfunnsviterne gjør, fortsetter å gjøre på alle nivåer i samfunnet, fra barnehage til forskning. Og det er et bidrag også på å gjøre oss beredt til å ta den muligheten som kan oppstå, og da ha noen alternativer. Jeg skulle egentlig si akkurat det samme. Akkurat det jeg tenkte på, altså den slags epistemisk årvåkenhet, jeg tenker som vitenskaper og samfunnsviter, enten i instituttsektoren eller i akademia eller hvor som helst, at vi skal tenke på de begrepene andre tenker med. Og vi har snakket litt om globalisering, frihandel og sånne ting, men så bare et enkelt begrepspar som høyre-venstre. Det er jo ikke gitt hva det er for noe. Ja, høyre det er individet, og venstre det er staten. Altså, alle de tingene her, det er veldig ofte at både journalister, som jeg selv er, men mange også med akademisk bakgrunn, sånn, ender opp som en slags automater for viderebringing av allerede tenkte tanker. Da. Men poenget med vitenskap er jo, altså, som Gaston Bachelard brukte å si, ja, på engelsk blir det «there's no science but of the hidden». Altså, det er ikke noen vitenskap å ramse opp sånne begreper som du har hørt på en konferanse. Det er å gå og se bak hva som er inni her, og prøve å gå empirisk til det, og se hva som kan telles, men også hva som kan dekonstrueres og konstrueres i begrepsverdenen, da, for å finne noe som ikke var der fra før. Det synes jeg er samfunnsviterens viktigste bidrag. Ikke sant? Og da vil jo sånne som meg, da, som ikke jobber vitenskapelig, ha noe å skrive bøker om etterpå. Så å tenke på det andre tenker med, det er min parole. Mm. Ja, jeg kan jo skrive under på det, og så vil jeg kanskje legge til at jeg tror samfunnsvitere har en viktig, eller kan ha en viktig funksjon i å påpeke når det som blir snakket om og det som blir gjort er to veldig forskjellige ting. Jeg synes det var veldig flott å høre Åslaug Haga her i dag tidlig snakke om
at vi vet jo hva vi skal gjøre, ikke sant? For biomangfold, for matsikkerhet i verden. For det, sånn er det på veldig mange felt, sånn er det med klima og miljø, vi vet jo hva vi burde gjøre, men det som blir gjort noe helt annet. Og i, for eksempel i Norge i dag, så har vi fått en ny regjering som snakker om en type ting, som snakker om bærekraft for eksempel, veldig mye, som snakker om klimahandling, og så skal en fortsette å bruke rekordmykje på å bygge motorveg. Bygge ned, vi står midt i en naturkrise, biomangfoldkrise i Norge også. Vi skal bygge ned rekordmykje natur. Vi skal gjødsle skogen. Gjøre helt ting som sånn fullstendig galskap. Så det å påpeke at liksom sånn, det vi nettopp nå har diskutert oss frem til, det ganske bra enig at dette de store krisene, dette løsningene som finnes, og så gå og gjøre akkurat det motsatte, det en veldig viktig rolle for ikke bare samfunnsvitere, men for alle engasjerte borgere. Og det må vi være flinkere til. Vi må ikke bare gjøre smarte ting, vi må slutte å gjøre dumme ting, og vi må påpeke når det blir gjort veldig dumme ting. Helt, veldig kort. Da vil jeg si, vær kritisk, men det mye viktigere å forandre verden enn å forandre teorien om verden. Velvalgte ord. Vi slutter der. Vi kan ta med oss som samfunnsvitere. De skal utvikle begreper og utopier. Vi andre kan bringe det videre og være bevisste på det. Og kollektivt kan vi kreve mer show, don't tell av politikerne våre på en kritisk måte. Da synes jeg vi i havn. Tusen takk alle sammen. Tusen takk. Takk.